Hei folkens, this is it, her jobber jeg. Frimurulosjen. Det er fint tur. Skal vi gå inn og ta en titt, eller? Går vi det? Ja. Gå. Så det bygget her er fra 1902, så det sies at, at det finnes gjenferd her. Så jeg håper det ikke er rødt på spøkelser, for det kan hende det kommer til å se noe. Ok. Hva synes du da? Veldig kult, men må man ligge litt på do. Åja, du bare la gå ned. Ned trappen? Ja. Henning har vi bare sikret på andre etasje, så kommer han her klar. Herlig. Altså, det har blitt sagt at det er mye gjennomfeil og sånt her da. Sykt mye spennende historier. Og spesielt om sommeren, for det er ikke mennesker her om sommeren. Så kan du gå rundt her alene, og så kan du høre sånn dunke lyder. Og så tror man at det er gjennomfeil da. Men du tror ikke på sånt. Hva er det frimurerne drev med egentlig? Det er hemmelig. Såpass. Det er liksom dyster stemning her. Er du redd eller? Nei. Martin! Martin! Vi må gå og sjekke. Niklas! Martin! Niklas! Det er ikke gøy lenger! Unnskyld! Svar meg da! Hallo? Har du sett Niklas? Martin? Snakk til meg da! Trine! Hva gjør du her? Bli med meg. Jeg skal vise deg noe. Velkommen til siste episode av Henning vs. YouTube. Hverken Henning eller den andre deltakeren vet helt hva de skal gjøre, men det skal de til å finne ut av veldig snart. Men før vi introduserer noen ting som helst, la meg få ønske velkommen deltaker nummer 1, Henning Mythe! Hva er det? Hvor er det på, ja? La oss ønske velkommen deltaker nummer 2, Trine Veidal! Hva som skjer nå? Det disse deltakerne her skal gjøre, det er at de skal ha en spisekonkurranse. Trine, som dere kjenner, hun er så grå i å spise masse mat, gjøre tiden og så god rundt og sånn. Og Henning, han trenger mer mat, for å si det sånn. Så i dag så har jeg tenkt å utfordre de til en spisekonkurranse, hvor de skal førstemann til å spise opp hver sin boks med iskrem. Skal vi spise det? Hele tiden. Her er en skjetleir. Her er en skjetleir.
Dere skal altså konkurrere i å spise opp isen så fort som overhovedet mulig. Og den som vinner får 1000 poeng, mens taperen får minus 1000 poeng. Nei, så det du sier at den som vinner her vinner dritten egentlig? Det er akkurat det jeg sier. Så alt som gikk med? Så alt, hva gjør vi? Det er nå det skal avgjøres, mine damer og herrer. Den som står igjen som vinneren av spiseiskonkurransen er den som får ta hjem seieren. Enten blir det YouTube-Norge ved Trine Weidahl. Dag, hei. For noe mitt etterpå, ikke sant? Ja. Og ellers er det deg da, Henning. Er deltakerne klare? Ja. Nei. Kjempebra! Da teller vi til 3, 2, 1, og spis! Vi får det hele gjør. I'm just gonna enjoy this. Like every part. Jeg skal vinne det. Hva? Er det brøt? Jeg får brøfri! Trenger ikke å lide. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Nei, penger. Det er mulig å få igjen. Har du større skjei? Altså, problemet er at du skal få ut da. Jeg er ikke skjei. Jeg må kjøpe å bukte av sånn. Altså... Kaster du opp, så er det mye speng. Da må du spise det. Kan du gå bort? Det var mye bedre hvis jeg hadde spist 10 cheeseburger. Det var mye kold. Ja, jeg er en skje igjen. Jeg er ferdig. Tunner du? Jeg kjenner. Og vinneren av spiseiskonkurransen er Trine Weidahl! Ja, det er en skje igjen! Nei, nei! Hvordan føler du deg? Jeg føler deg ikke bra plass, for jeg har hele min lille. Hvordan føler du deg? Jeg er nå sur, for jeg har en skje igjen! Han hadde... Han hadde én skje igjen. Jeg ser rumpa min. Han hadde én skje igjen. Og med det, så er poengscoren som følger. Dette er poengsummen til Henning. Dette er poengsummen til YouTube Norge. Mine damer og herrer, alle som har fulgt med på dette her og lurt skikkelig på hvem er det som kommer til å vinne konkurransen. YouTube Norge har seiret over Henning.
Hvilket betyr at Henning er helt fullstendig udugelig. Men, Henning, er det noe dere skal si til, til YouTube? Til neste år så utfordrer jeg hele fuckings Skandinavia. Altså, var jo ikke det. Og da skal jeg vinne! Hvor er premien til oss som vant? Du får en is. Det var ikke så fint. Jeg er så dyp skuffet av meg selv. Jeg klarte å vinne to utfordringer av de seks vi hadde. Nei. Hva? Skal vi dusje sammen? Ja, jeg skal bare si noe til vloggen. Men uansett, til neste år så håper jeg på at det blir en til roadtrip, men da gjennom hele Skandinavia skal vi utfordre YouTuber i Skandinavia. Ja, det var det gøy. Veldig gøy! Men nå, så håper jeg dere likte dagens episode. I morgen så blir det en litt annerledes episode. Vi skal være på litt reklameinnspillinger og gjøre litt sånn forskjellig. Så vi ses da, ikke sant? Ja. Da ses vi klokken. Oi, hei. 15-16, eller når du... Det spørs egentlig, fordi at vi skal laste opp denne vloggen her. Nei, i morgen, på Galdpikken. Så da får vi se igjen hvor tiden kommer. Ok, vi ses, folkens. Hei. Hei da. High five. Kan noen ta, takk.